Like I'm some motherfucking hungry, man, my head hurt. I had to get myself together, make my head work. But at the same time, keep my record red first. But everybody know the hood could be your worst distraction. And when a nigga disrespect, you got your first reaction. That's how we living in this struggle, all we got is... Fjordkatmin, skal vi få rate han her en gang for alle. Jeg vil tippe at det kommer til å smake som en bolle med jævlig mye sjokolade. Hvis jeg skal sammenligne det her med andre boller jeg har kjøpt på butikken, så det noe av det beste. Nei, det var digg. Jeg vil si... 7,5 av 10. I dag har vi Superpump Aggression. Vi skal teste den. Vi har allerede testet den, men vi tester den sånn skikkelig i dag, og liksom prøver å tenke gjennom, ok, den pumpen bedre enn jeg har hatt den før? Vi har L-citrullin, og det L-citrullin, så det clean citrullin, kun citrullin. 4 gram med det per scoop. Det egentlig minimum, men sånn på markedet, så det veldig bra. Da har vi 3,2 gram beta-alanin. Og så en bilde av... 400 milligram koffein. Du burde heller hatt for eksempel 200 milligram, så kunne du tatt 2 scoop, så har du 8 gram. Citrullin. Hvis du skal doble det her, så får du jo faen meg i deg 800 gram. Det altså... Nei, 800 milligram. Jeg tar en liten taste-test. 8 av 10. Veldig god smak. Jeg klarer ikke helt å sette ordet på hva det men det helt likt noe annet som vi drikker en del av. Det smaker litt sånn som... litt sånn som Tommy Nutrition, den der... Die Hard Pump. Die Hard Pump, ja. Den smaker litt som den. Utblanding var veldig bra, 8 av 10 der. Jeg enig i smak. Eller vet du hva smak her på 9 av 10, faktisk. Jeg synes det det beste jeg har smakt. Cheers. Cheers, motherfucker! Og mer vanlig min. Fjordkatmil, litt for close til treninga. Vi har gått for en faste i hele dag. Uten å egentlig sjekke... Actually, I'm a YouTubing writer, so maybe you could stay quiet for a bit. Og vi har heller ikke melk her i huset. Så blir det dry scooping av Lion Caramel Chocolate. 10 av 10. Ok, hvis det blir The Great Reset da, eliten tar over, ikke sant? Staten tar over alle sammen. Vi er fucked. Men når det skjer, så gjelder det å få tak i honning og salt. Det blir en hjemmelaga slags form for pre-workout, pump, formula. Pharmaceutical creatine monohydrate. Så det du gjør at du tar cirka spiseskje med dem, og cirka teskje med dem før trening. God så har du sodium og andre morsomme pump. Fast litt etter. Kombinerer du det, og så blir det sånn smash, ikke sant? Ja! Jeg tenkte det var sånn som faktisk bare en karsmette point, liksom. Det lettest. Alle gutter mye tats nå, ass. Ja, mye tats, jo. Jævlig fett, da. Jeg pakker det, ass. Det må jævlig fett, syk. Jeg har Boytai, så kjører vi noen juicy arms. Nå fikk du stretchen. Ja. Ok, du kan ha albunene litt sånn der, så har du dem der nesten hele tiden. Og der, ja. Bare ta squeezen, ikke sant? Det det samme med at du stretcher. Fokuser alltid på toppen. Squeezer du skikkelig på toppen. Åh, hva må jeg gjøre, da? Kom igjen. Hvorfor single arm? Mange grunner til at jeg har lurt inn med noen. Selvfølgelig. Ikke start økta di med single arm rows, fordi det er ikke en øvelse du liksom tar
kontan øvelse ut av progress overload på hver uke, liksom. Det blir både en isolasjonsøvelse for lettsøyene, og det både lurt fordi du får en sinnssyk contraction når du sitter sånn her, fokuserer på en side av gangen. Og det vil også hjelpe deg hvis du har imbalances, altså hvis du har, hvis ryggen din er større på ene siden enn på andre siden, du kjenner det mer på ene siden enn på andre siden. Så hvis du er svakere på venstre armen, start med venstre, ta så mange du kan, så tar du høyre, så kan du ta to til på venstre armen, liksom. Ja. Etter å ha tatt høyre armen. Det er mange forskjellige måter å gjøre det på, men det er i hvert fall det jeg gjør, da. Hvis du er giret på Tornado Merch, så er det bare å sende en kommentar. Send en kommentar, heter det. Send en personlig klage. Nei, hvis du sender eller legger en kommentar på videoen, eller sender en DM til meg eller Bjørn, så ordner vi tørste. Ikke sant det? Ja. Ordner tørste for... for boysa. Men vi vil nærme oss slutten av økta, så skal vi gå ut og rate PB-en vel. Så skal vi ta det i bilen. Vi har litt dårlig tid, så vi må straight to the point! Så vi rater, vi tar andre her, jeg starter. PB-hype, 8 av 10. Det er jo ekstreme mengder koffein, ekstreme mengder med beta-alanin, ekstreme mengder med før trening. Da er det pump. Pump var jævlig bra. Og så i tillegg så var det jo salt og honning og hei og hå før da. Det var kanskje litt dumt. Du ser jo på innholdsfordelsen, boom og bing, ikke sant? Bing, bing, bang, ja. Sier vi. Ikke vink da, Vegard. Nei, jeg vinket ikke, jeg viser jo. Pump, det eneste som drar ned på den pumpen er at, ja, det er bra ingredienser, bra mengde, men koffeininnholdet i forhold til pumpen er alt høyt. Skal vi slå oss til ro med 8,5? 8,5 på pump, ja. Enig. Energi også må jo være på 9. Det er jo faen så mye koffein. Ja. 8,5? Ja. 9? Nei. 8,5. Jeg skulle bare si en kjapp ting, og det er at jeg skal prøve å poste litt oftere. Jeg skjønner jo det at når vi poster hver andre uke, så kan det liksom... Hvis dere først går glipp av en video, så går det liksom 4 uker før dere ser en ny igjen. Så jo, vi skal prøve å poste litt oftere fremover. Så husk å abonner på kanalen. Det kommer til å bli oftere videoer. Følg med videre.